Eyfinn Magnussen, lektari i løyfrøy av náttúruvísindadøldin av Fróðskaparsetrinum, hevur síðan 2012 gjørt kanningar føroysku haruna. Han hevur millum annað gjørt skrásetingar av hvussu nógvar harur árliga verða skotnar, litbroytingar hjá haruni gjøgnum tíðina, nær hon skiftir lit frá summar til vetrarlit. Og i framtíðini eisini ætlanir að kanna hvat haran etur, og so at seta sendarar av nakrar livandi harur fyri að kanna hvussu haran flytur seg. Samanlagt her gjørt 8 styttri filmsklipp haruna og haruveiðu í Føroyum. Og i hesson parten skulle vi høyra en synter priser av harehøven i Føroyum. Retten til å kjøpe harur i Føroyum ikke øyerne av havene. Det landsgjør, så det bønden som øyer retten til, og det åkner gjør igjen, så det øyerne av havene som øyer retten til hareskjøting. Vanlig er det heiene skjelter og oppåsøl og nekker haren til å begynne, og de som har så det høyeste bøye får så retten til å skjøte. Vanlig at retten til å være selv for 8 år sen, men det kommer også for at man avtaler pris, at det vil avtale for å skjøte flere år sen. Tja bønden det og lydsunder øvelse, så det ofte sånn at harmen avtaler en pris vi bønden om å slippe skjøte heier. Og det vanlig til bønden at de som ganger fjart slipper kjøte harer at 4. Før for å være heiene ofte eldre oppe på men til 17 årene det brøtt og lydsynder, og sommerstand det blitt mer vanlig at man lykkes som løyer seg inn i en heie for å kjøte. Kjøte for en dag. Og ta i prisen vanlig 200-300 kroner per biskop per dag per mann og i en heie. Prisen av harehøven i Føroyum rettelig imiskor, og kan være fra noen 500 kroner til opp til flere 1000 kroner, kanskje opp til 20 000 og 20 000 for en heie og i 8 år. Vi har ikke så god hagtull 4 priser av harehøven. Tog at det ikke vanlig ikke vil skraset nekastes, men det lukkes med å få fætter av nøkron tøllen. I øynene heia og Sandavai som øyder Sundsheie, har der skrivet prisene nye fra 1923 til 2013, og i høsten her 75 år av tøyerskøyden harihene og i Mials helter for 2546 kroner. De første årene frem til 1922 var prisene vanlig 130 til 200 kroner. Så får han opp av 500 kroner, og fra 1904 til år 2000 la prisen om 4000 kroner. Han hakket så, og fra 2000 til det har han li om 8000 kroner og gjør ned igjen. Den bygden i Føroyum som herrebygden bors av til i Vestmanna. Hese årene av skraset herreveien i Føroyum øste mellom 13 og 15% av ødelen herren som vødder i Føroyum ved skottene i Vestmanna. Og her en av oss syvenja hvordan harihene vil ha selter. Så i 1942 har harihene i Vestmanna vil ha selter av Oppåsøla, av Reggvågæren i Vestmanna, og den Oppåsølen sørste sundedag og i oktobermanna. Og ta samlas og vestmenningar i tunnen her for å bjøre på harihene. Öll hesi årene har sølen vært i hånden av Reggvåg-familiene. De første årene var det Arne av Reggvåg som stod for sølene, men da han eldest, tok sonren Rein av Reggvåg Ivor, og han stod så for sølene for 2004, ta døtter Rein Edna Reggvåg Simonsen tok Ivor. Öll hesi årene har priser og hvor kjøpt her i henne vil skrive i en luttla svarta lommabøk, og Edna har så bøyna som at landa med bøkene, og utfresen her blir så til å sutja at du tog hva heiene i Vestmann har vært heldig for, og hva du kjøpt heiene. Og prisen har vært rettelig imisker. Og i 1993 var det her heiene i Vestmann har heldig for til sammans 20.600 kroner. Og i 2005 hakka i priser en måned, da var det heiene heldig for ikke minne enn 145.000 kroner. Særlig var det sølen av Tvøymon haven i Vestmanna som skapte nekva omtale med herremenn i Vestmanna. Ta et li av havnamånen ved en bankastjør 8 kom år og i oppgjøv av Vestmenningen og kjøpte 2 herreheier for til sammans 8.500 kroner. Fjallet var selv for 32.000 kroner og ute i heien av Bjørken var selv for 26.000 kroner. Og i Fuglafyrre en
Det er en pensjonist som før en ugen harmauer, som er Kristen Poulsen. Kristen er nekvar skal de harer og fugler for det, og han er vært så kylagøver å skrive alt nye, hvordan nekvar harer tar finner hver en heia og hva heian var heldefire. Og i heldefire i årene 1942 til 1995. Og i her som 24 år skøynen er heian i fugler for heldefire, og i mial for 1200 kroner for hver en heia. Tror jeg synes imest, prøysene av heian er synes imisker, tar heianer som er best, det er her som tar få mest herre for haksta prøysen, og så lakkar prøysen. Vi fuglafer i Skarsheien, han som vanlig har selter dyrast, han er han færen i mial for 2400 kroner. Så kommer Jekvar og Eie og Fjallsheier som vanlig har selter for 1800 kroner. Da jeg fikk disse tølene fra Kristen og skriva det inn av teltene, så visste det seg at 8 år var Jekvar og Eie selter for rettlianlegg. Vanlige platt i hessen heiene kostet 2-3 000 kroner, men 8 år var han færen opp av 90 200 kroner. Jeg undrer at jeg driver dette her, og helt at det var en skrivefeiler. Og ringte så til Kristen og spurte Kristen om dette her. Men jeg sier Kristen, nei, hatt det var rett. Til året før Jekvar og for han denne prisen. Da jeg så spurte Kristen, for jeg så måtte være svære i Kristen, jo, til året var heiandre fugler for senter og leierkveld. Og det sier jo alt. Det er ikke alltid til nøyet vi en så lengre forklaring om hvordan tingene henger sammen.